Hei alle sammen, og velkommen til Parodiduellen. Dette programmet der jeg henter inn mennesker som liker parodier, som gjør parodier. Kanskje de hater parodier, men likevel gjør parodier. Det er veldig mange type parodimennesker jeg har med i dette programmet her. Hvis du liker programmet, så kan du trykke på subscribe, du kan trykke på bjellen, og du kan kommentere ha-ha-ha, bra video, hvis du vil. Men nok pisspreik. Jeg har med meg Sandra Spjelkavik! Yeah! Og du kommer ut med dine to fulladede revolvere. Yes. Veldig, veldig, veldig bra. Det er en stor glede å ha med deg. Tusen takk. Ja. Men grunnen til at vi har med deg er jo at du er et moromenneske. Du er jo, sier du komiker eller humorist? Jeg pleier vel sikkert å si komiker, da. Men ja, humorist er litt sånn... Tekstforfatter og komiker. Tekstforfatter og komiker. Jeg skriver bare en del tekster også. Ja, ikke sant? Ja, fordi ikke sant? Du skriver tekster. Du fremfører også tekster på scener. Mm. Ja. Synger sanger med humortekster, da. Det er det som jeg har skrevet. Da. Men, ok, men fordi... vi kommer til parodiene, men jeg vet jo at du også driver med liksom karakterhumor. Ja. Altså at du lager karakterer. Når var det du begynte med sånne ting? Eller jeg spilte liksom litt sånn studentrevyer når jeg var yngre. Mm. Både på JUS, som jeg har gått. Og så på journalistikk, som jeg også har en bachelor i. Nei. En liten jobbsøknad der, hvis det er noen som trenger en journalist til. Ja. Ja. Så jeg spilte i to revyer, skolerevyer, og så møtte jeg da en annen jente som drev med humor i Bergen, som spurte om vi skulle lage en duo sammen. Og så var konseptet da at hun skulle intervjue meg, og så skulle jeg liksom spille alle gjestene. Oi! Og det var jo veldig ofte basert liksom på nyhetsbildet, så da måtte jeg jo prøve i hvert fall å lære meg å etterligne et par sånne kjendiser og politikere og sånne. Men hvem var det du for eksempel spilte da? Den absolutt første parodien som jeg gjorde, det var Siv Jensen. Ja. Og det vil jeg bare minne om, at da lagde jeg en veldig overdrevet og innrøket versjon av Siv Jensen. Det tenker jeg at er en forutsetning for å lage en relativt god revy-parodi av Siv. Ja. Wow! Det er første gang noen får til Siv! Jeg har spurt 5-10 mennesker om å gjøre det. Endelig har vi det! Vi har det! Vi har jo... Åh, takk! Ja, men du hører jo at det er jo Siv Jensen, veldig før røykeloven. Ja, for hun sluttet å røyke da røykeloven kom. Ja da, hun gjorde jo det. Ja. Kjempebra. Hvor lang tid brukte du på det, og hva var metoden din? Jeg bare satt og så masse videoer av henne. Ja. Og så skjønte jeg jo... Jeg har jo litt sånn mørke stemme, så jeg skjønte en eller annen måte jeg kunne bruke den knekken på. Som jeg synes er veldig... fint, når du får det til. Men den er veldig overdrevet. Ja, det skal være det. Hvem andre prøvde du deg på der? Jeg har også prøvd meg en del på... Jeg synes den er litt tricky, da, men jeg har altså prøvd meg en del på vår kjære statsminister, selvfølgelig, Erna. Mm. Og da lagde jeg en parodi som var veldig sånn som dette her. Og nå er jo ikke jeg bare kjent for å være statsminister, men nå er jo jeg også mest kjent i dag for de legendariske solbrillene som jeg har på meg på den selfien som ble tatt av Sindre meg på Eilo. Og jeg vet hva dere tenker. Ja, de solbrillene bærer veldig preg av at jeg landet på familieferie på Granka, innså at jeg hadde glemt solbrillene mine hjemme, og bare måtte stikke innom et marked og ryske med meg noe rask. Men så synes jeg likevel at de er litt friske og gøye likevel, så den liker jeg å bruke de litt igjen. Ja, jeg vet ikke. Ja, den er fantastisk. Nå ser jeg at man kan se at jeg har på meg lange underbukser. Det. Ja, det er greit det. Nydelig. Er det like vanskelig for en kvinne å parodere en mann som for en mann å parodere en kvinne? Ja, det er i hvert fall min erfaring nå. Ja. Fordi at jeg har prøvd meg på litt. menn opp igjennom, fordi at liksom min rolle i når vi skrev de forestillingene månedsvis, så var det jo å spille alle gjestene. Så vi måtte jo ha litt menn og litt kvinner. Ja. Og det var absolutt mye vanskeligere for meg å gjøre menn. Men det handler jo bare om at jeg er kvinne selv, og det stemmeleie. Ja. Som sagt, at det er mye enklere for meg å ja, hva heter det? Finne ut av en jentestemme enn det er en mannestemme. Det er nettopp det. Ok, jeg lurte på, fordi jeg har en request til deg. Er det sånn at, kan du parodiere Margit Voldsæter? Ja, vi kan prøve oss litt fram da.
parodi på Marit Voldsæter. Apropos ræv! Den har jeg altså trent så kolossalt! Henger på nøyaktig samme sted. Hallo, Jim! Rævåler! Jo, jo! La, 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 la! Her var det grådig god stemning, altså, det må jeg bare si. Og så inn i helsikken for et nydelig studio du har her, altså. Hasse Hope! La, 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 la! Ja, takk, ja, takk. Ja, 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 ja. Nå har vi kommet til spalten som heter hjemmeleksen, eller hjemmeleksa, jeg har ikke bestemt meg helt ennå. Dette er altså det segmentet der vi har gitt hverandre en oppgave om å lære oss et nytt menneske å parodiere. Og du lurte på om jeg kunne ta Prince Harry. Ja, det synes jeg faktisk hadde vært litt gøy, hvis du kunne prøve deg litt på den. Du, absolutt. Jeg hadde ikke sett intervjuet med Oprah før, før du ba om det. Oh ja, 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 sånn er jeg. Jeg er ikke så opptatt av... Hvor har du vært? Ja, men jeg... Det er så utrolig mye som skjer i livet ditt om dagen. Nei, men jeg er ikke så opptatt av kjendiskultur. Jeg leser heller bøker. Men jeg har lyttet til han, og jeg skal nå gi det et forsøk. Så ja. Da prøver vi. There's a lot to work through there. You know, I feel really let down because he's been through something similar. Well, you know, it's very difficult for me and... And Megan, but you know, it's still very difficult because you know, the Queen Mother, and she said that, you know, she's a racist, and when, you know, it's Megan, you know, she's very beautiful, and it's a bit, I'm always thinking, you know, that would she be with me if I wasn't like a prince? But I think maybe not, because I've got this weird look, and I just look really weird. And she's really beautiful, so, but still, you know, I think it's fun to live in the US, you know, because they have hamburgers there, and they also have fries. We don't have those in Britain, so, but yeah, thank you for interviewing me, Oprah. I really appreciate having the time. I'm a big fan of your show. I love her. Yeah. Don't look at him. Don't look at him. Ja, men det, ja, jo, han var mye mer karakter enn jeg trodde. Jeg trodde han snakket liksom finere, men han var... Nei, men han var sånn... Veldig! Ja! Thank you! Det er en litt sånn innavlig måte å snakke på. Ja. Litt sånn... Det er noen genetikk som har gått feil her. Ja. Du fikk også en hjemlekse. Ja! Den fikk du fra meg. Ja. Og det var vår alles funky gin. Velkommen til splitter ny treningsvideo. I dag så har jeg forberedt 6 tunge og effektive kombinasjonsøvelser. Det vil si øvelser som består av mer enn én bevegelse i en og samme øvelse. Dette er mine tips og triks. Og nå tenker du at jeg skal fortsette å prate, men det skal ikke. Det bare høres sånn ut, fordi jeg alltid går opp på slutten av setninger. Jeg skal forklare ting. PS, jeg hater Skal vi danse. Takk for meg. Ja da! Yes, ass! Ja, det er helt nydelig. Ja. Terningkasten! Vi er på det øvre siktet av terninger. Velkommen tilbake. Nå har vi kommet til finalerunden, nemlig selve parodiduellen. Vi har en bunke med kort, som denne gangen har fått logoen til YouTube-kanalen vår Simpel, med neonfarger. Nei. Dette er pastellfarger. Det er pastell, for det er det rette. Ok. Gud, ass, altså, det er så hyggelig å være gjest i studio hos deg. Det må jeg bare si, altså. Jeg syns du er en knakende flott fyr, altså. Det må jeg bare få sagt. Nydelig, elsker menn med bart. Ok, dette er Trude Drevland. Det er det. Ja, det er fantastisk. Åh. Wow, nå fikk jeg... Jeg er veldig glad i henne, skjønner du? Jeg er også kjempeglad i Trude. Ja, jeg synes jeg er en knakende dame. Og du er en knakende fyr! Ja. Herregud! Veldig, veldig bra. Ok. Ok. Jeg skal prøve å gjøre det litt vanskelig, sånn at det er litt vanskelig å gjette ved å ikke snakke... Jeg skal prøve å liksom ikke snakke så mye om det personen gjør, da. Hvis det blir for lett. Greit. For jeg har lyst til å klare... For den er såpass bra, den parodien. Nei, det er... Nei, men ok, den er ikke det. Ok. Jeg vet ikke hva du snakker om. Jeg vet ikke hva du taler om. Jeg har spilt det her mange år, og jeg
føler at jeg kan være med dette laget her. Du tenker kanskje at jeg... Zlatan? Ja, jeg tenkte kanskje... Jeg var glad du ikke sa Leo Eikers, for det er veldig likt. Det er veldig likt. Det er veldig. Jeg er egentlig for gammel til å være med på dette programmet, men jeg er med på det likevel. Fordi at jeg tenker at herregud, man blir aldri for gammel til å bli med på ditt reality. Det er kjempedårlig parodi. Veldig avslørende. Jeg er alt for gammel til å være med, men herregud. Altså, jeg har mitt eget spraytenn. Ja, ja, det er Mokka Babe! Mokka Babe! Fryktelig dårlig parodi, men veldig bra gjettet. Tusen takk. Dette ble jo med alias enn det ble. Herregud, liksom. Altså, jeg går bort til Caroline, ikke sant? Og så ser jeg Celine, liksom. Og så er jeg bare sånn... Det er så mye drama! Det er så mye drama, ja. Ulrik fra X on the Beach. Ja, det er Ulrik fra X on the Beach! Den var ikke vanskelig etter. Nei, den er ikke det. Jeg måtte bare la deg holde på en stund, for det var veldig gøy å høre på. Det er, takk at du lot meg pines i mitt eget et eller annet. Ok. Altså, jeg tenker at... I år så skal jeg lage en ny forestilling, og det gleder jeg meg veldig til. Og jeg har allerede laget en sånn, det blir sånn sang og sjav da. Det blir sang og sjav. Med amor. Det er Mia Gunnarsen. Ja! Den er knall! Den er ikke knall! Den sitter altså, og jeg har vært innesperret på et hus med henne i Camp Culinaris i en måned. Det der er, jeg vet hvordan Mia snakker. Er det sant? Ja. Ja. Wild Wild West, Jim West, Desperado, Rough Rattle, no you don't want Nato. None of this is gonna nest, brother, one of this Buffalo soldier lookers like I told ya. Any damsel that's in distress, be out of distress, want to meet Jim West. Rough flex to go, check it along, goodbye. What's a step on a second, you can hold your silence, follow your bride. Know what your hips be at? You wanna see me have more hips be at? What a risk, one of this, one of the game. James West, turn on West, remember the name. Now who you gonna call us the GBs? Now who you gonna call it AAAD? If you have ruthless people on the breast, pick out before you get bum rushed at the Wild Wild West. They're Will Smith. Yeah, Will Smith! Woo! Okay, Når jeg ser på deg, Hasse, så tenker jeg på blommor i den store, fantastiske engen der ute. Du, Hasse, du og meg blant blommene. Det er Herman Kongerik. Det er det ingen som sier om. Ja, takk. Ok. Ja, dette er bra. Dette er veldig bra. Ikke lett. Oh. I'm an atheist. Yeah. Oh. Are you offended? Oh. Det er Ricky Jimmy. Ja. Det må være Ricky Jimmy. Du må det. Du tok ikke latteren. For en latter. Ja, for en latter. Nydelig levert. Comedy is a place where the mind goes to tickle itself. That's what she said. Og med det så er parodiduellen ferdig for i dag. Sandra, tusen takk for at du var med. Tusen hjertelig takk for at jeg fikk lov å komme. Ja, det er ikke så ille. Nei, det var kjempegøy. Ja, så bra. Føler meg veldig beæret som har fått lov til å være med. Det skulle bare mangle. Og det skulle bare mangle at dere så på, holdt jeg på å si. Dere kan trykke på subscribe, altså abonnere. Dere kan kommentere forslag til gjester, forslag til parodi vi kan gjøre. Skriv hva dere vil, trykk like, og så videre. Det er sånn YouTube-ting, vet du. Ja, stemmer det. Vi ses neste gang.